Hei, og velkommen til denne videoen om søknads- og evalueringsprosessen på global mobilitet, også kalt KA1-summen. I denne videoen skal jeg gå gjennom de kvalitative spørsmålene dere må svare på i søknaden, og si litt om evalueringsprosessen. Jeg vil ikke gå gjennom søknadsskjema, det tar vi på webinaret den 12. januar. Mitt navn er Vegard Furusøl Vibe, og sammen med min kollega Hilde Gran Kjøstvedt administrerer vi global mobilitet. Søknadsfristen er som kjent 23. februar klokken 12. Husk at leverer man inn 1 minutt over klokken 12, så er den ikke godkjent. Det er lurt å være tidlig ute, da vi av erfaring vet at det kan bli problemer med søknadsskjemaet tett opp mot fristen. Vi evaluerer søknaden fra februar til mai, og informerer prosjektene om tildelingen i mai-juni. Prosjektstart er 1. august 2023. Evalueringsprosessen starter med en såkalt eligibility check, hvor vi sjekker at søknaden er levert innen fristen, at Declaration of Honor er lagt ved, at det er minst én gyldig aktivitet flow, og at det bare er én søknad per institusjon. Hvis vi finner flere søknader fra samme institusjon, så vil vi ta den som er sendt inn sist. Det er derfor veldig viktig at internasjonalt kontor formidler tydelig til ansatte som er interessert i tiltaket at det er internasjonalt kontor eller andre lignende administrative enheter som skal sende inn søknaden. Dere kan som kjent søke om støtte til samarbeid med så mange land og regioner dere bare ønsker innenfor samme søknad. Vi går så i gang med ekspertevalueringen. Der bruker vi bare interne eksperter. Vi evaluerer søknaden deres basert på svarene på de kvalitative spørsmålene, som jeg skal komme tilbake til etterpå. Og så rangerer vi alle søknadene til en region basert på de karakterene, og foreslår en tildeling til de øverst plasserte. Alt etter hvor mye vi har tilgjengelig i denne regionen. Vi foreslår også kutt i budsjettet for å sikre bedre deltakelse av norske institusjoner, eller for å sikre bredere og bedre geografisk fordeling. Man kan altså risikere at tildelingen blir ganske liten sammenlignet med det man søkte om. Forslaget går så til en tildelingskomité som involverer andre interne fra HKDIR som ikke jobber med Erasmus+. De vil enten godta eller foreslå endringer i vårt forslag. Dere skal altså svare på tre spørsmål. Ett på prosjekt- eller institusjonsnivå, og to for hver av regionene dere søkte. Det første, som bare skal besvares én gang for hele søknaden, går på prosjektdesign og samarbeid, og teller opp til 40 poeng. De to andre besvares én gang per region, og handler om relevans og effekt og spredning, og teller henholdsvis 40 og 20 poeng. Man kan altså få maks 100 poeng totalt. Alle landene innenfor samme region vil få en identisk samlet karakter. Hvis det er flere land i samme region, og en av søknadene er dårligere enn de andre, så vil dette trekke ned karakteren for hele regionen. Hvis det er veldig stor forskjell i kvalitet, så kan vi velge å kutte all mobilitet til et av landene i regionen. Et dårlig beskrevet samarbeid til en institusjon eller land kan altså ødelegge for andre søkere til samme region. Etter tildeling står dere selv fritt til å omfordele midler mellom landene som er inkludert i søknaden, så lenge de er i samme region. For å være støtteverdig så må man få minimum 60% poeng totalt og 50% på hver av spørsmålene. Med andre ord er alle spørsmålene like viktige, og man kan ikke nedprioritere noen. Vi skal nå gå kjapt gjennom hvert av spørsmålene. Det første heter som sagt Quality of Project Design and Cooperation Arrangements, og skal besvares én gang. Her skal dere beskrive fordelingen av ansvar, roller og oppgaver mellom den norske institusjonen og partnerinstitusjonen, og hvordan dette vil bli definert i den interinstitusjonelle avtalen, også kalt IIA. Her skal dere vise hva dere planlegger i de forskjellige fasene av prosjektet, inkludert utvelgelse av deltakere, støtte til deltakere før, under og etter oppholdet, her er det viktig å ikke glemme bolig, hvordan sikre godkjenning og anerkjennelse av oppholdet, både hos dere og ved partnerinstitusjonen, ikke glem de ansatte, og prosedyrer for debriefing av deltakere etter mobilitet. Dere skal også vise hvilke tiltak dere planlegger for å sikre deltakelse og gi færre muligheter, spesielt i forbindelse med mobilisering og utvelgelse av deltakere. Nummer to, det er relevansspørsmålet, også kalt Relevance of the Strategy, og skal besvares for hver region som er med i søknaden. Her skal dere presentere det planlagte prosjektet med denne regionen, og forklare hvordan det er relatert og relevant for internasjonaliseringsstrategien til alle institusjonene som er involvert. Ikke glem partnerinstitusjonene,
og dere skal også begrunne valget av mobilitet. Her kan man nevne hvilken type mobilitet man planlegger, innenfor hvilke fagfelt, og andre elementer om samarbeidet som man ikke fikk beskrevet i det første spørsmålet. Her skal dere beskrive institusjonens rasjonale og erfaring med samarbeid med institusjoner i landene man skal samarbeide med. Nummer tre, det er impact and dissemination. Her skal dere beskrive den ønskede effekten av mobilitetsprosjektet på deltakere, egen og partners institusjon, samt eventuelle effekter på lokalt, regionalt og nasjonalt nivå. Dere skal beskrive spredningen av prosjektresultater som dere planlegger i samarbeid med denne regionen på institutt, fakultet og institusjonsnivå, og eventuelt utenfor institusjonene, hvor det er naturlig. Her er det viktig å ikke glemme partnerinstitusjonen. Dette spørsmålet ser vi dessverre ofte blir nedprioritert, men det er fortsatt et viktig spørsmål og kan være forskjellen på om man formidler eller ikke. Det er også viktig å huske på at det forventes mer av både impact og dissemination hvis prosjektet er stort. Her er altså noen ressurser dere kan benytte dere av. Dere kan blant annet se programguiden for mer informasjon om tildelingskriteriene på side 64 og 65, og se søknadsskjemaet for utfyllende beskrivelser av hva som blir etterspurt på hvert spørsmål. Dere kan også konsultere ICM Handbook, utgitt av Europakommisjonen, som også ligger ute på våre nettsider. Den 12. januar klokken 10 og til 11 så arrangerer vi webinar. Der vil vi gå gjennom søknadsskjemaet og svare på spørsmål. Hvis dere har spørsmål som dere vil ta opp, kan dere sende e-post til erasmus@hkdir.no. Og med det så vil jeg bare takke så mye for at dere har sett på, og ønske dere lykke til i søknadsprosessen. Ha det bra!